sammen og hjertelig velkommen tilbake til Heltid-vlogg og den første vloggmessen og 1. desember og overgått hele pakka, så nå starter Almora. Jeg kan faktisk ikke tro at det er 1. desember, og det er første episode av det jeg vil kalle vloggmess med dobbelt V, fordi Veidar vloggmess, ja, alvor skjønte. Så jeg skal legge ut video hver mandag og torsdag som vanlig, med liksom vlogger fra desember som liksom er satt sammen, hvis dere skjønte. Så ja, jeg glemmer meg helt sinnssykt. Jeg skal være på sjukt mye musikk i dag, fordi fy flate, det er 1. desember. I dag så skal jeg først på skole, jeg har full dag, og så skal jeg på jobb etter skolen, så det her blir en litt kjellig dag, men ja, ja. Men ja, jeg håper ikke jeg skal like vloggen min, så I'll talk to you later. Så mamma satt opp adventsstjerner og sånt i går, og oi, så koselig! Og så juleklemmer om morges! Men jeg skal ikke ta dem nå, jeg skal vente til jeg kommer igjen fra jobb, så jeg kan ta dem med mamma. Men nå må jeg faktisk springe til bussen, fordi nå har jeg så dårlig tid at jeg må, ja, jeg må springe som vanlig, så jeg hører på om det er desember, om det er 1. desember i dag. Ikke ta meg på hyggen. Se hva som er kake da, herregud! Åh, takk! Jeg må ta 1. desember. Jeg ligger i innbakningen. Ok, Trine, du står så jævlig langt unna da. Nei, unnskyld meg, for det er ikke YouTube-guru som Trine Vida. Det er en halv kitty box! En halv? Jeg lurer på hva jeg får. Hvor er hverandre? En halv! Det er gråling! Så nå er klokka 3:30, jeg er ferdig på skolen. Da har det begynt å bli mørkt ut som sug. Men nå skal jeg på jobb, og jeg skal jobbe fra 4 til 8. Så nå er jeg ferdig på jobb, det har vært en skikkelig artig dag på jobb faktisk. Så nå skal jeg bare stenge og så dra hjem, og mamma står og venter på meg utover. Jeg jobber i morgen også fra 12 til 6, så that's gonna be exciting. Forresten, i dag så postet jeg også en giveaway på Instagramen min, så gå og sjekk ut den på Instagram. Jeg kommer til å trekke vinneren om en uke fra liksom fredag, så neste fredag så kommer jeg til å trekke vinneren. Så gå og melde deg på, det er skikkelig enkelt, så ja. Det er 1. desember og 1. snøen er falt. Oh my god, it's a Christmas miracle. Så nå har jeg ordnet meg litt kaffe, ish, kjøpt fra Starbucks, og skal åpne julekalenderen min. Let's find one. Og derfor er det en gang. Det er en lys, et lys. Nå skal jeg bare chillen litt, se på litt video og redigere en video du skal på lørdag. Vasker. Du knuste den. Ja. Now it is time to pynt the juletre. Eller, først så må jeg bytte til litt mer juleantrekk, synes du ikke? Der ja, ok, så let's start decorating this tree. Ja, men kjøpig søt. Ja, litt sånn fullpakka med julepynt, men det går bra. Juletreet er nå pyntet ferdig, rommet mitt er pyntet ferdig. Ikke at jeg har så mye annet julepynt å sette opp, men jeg har i hvert fall sette opp sånn to ting. Og jeg skal redigere ferdig video, begynne å redigere på den her, og ja, klokka er sånn 10:10. Jeg skal chille den resten av kvelden, kanskje sånn julefilm. Starter ikke på jobb før klokka 12 i morgen, så det er dritt chill. Og så skal jeg på treninga til jobb, og glemme masse om. Så, nå er klokka 10:30. Jeg har suttet og redigert en god stund nå på vloggen her, og jeg skal egentlig bare legge meg og pakke gymbag til morgen, for i morgen så skal jeg på trening. Gymbag, treningsbag, hva er det? God morgen alle sammen, så nå har jeg satt opp klokka 10:30. Jeg skal bare sminke meg litt kjapt for å ha noe med orange til jeg skal på jobb. Jeg begynner ikke for 12, så jeg har litt god tid. Det tar 3 kvarter å kjøre til jobb, så Thank you.
Så nå holder jeg egentlig bare på å ordne lunsj til jobb, så jeg skal ha kyllingsalat, så jeg bare kutter opp litt kylling og skal stikke til. Har du noe fryst på da? Så jeg skal kjøre i dag, så ja, jeg skal kjøre til jobb. Så nå er jeg ferdig på jobb, så er jeg litt over 6, og jeg skal rett på trening. I dag skal jeg trene bare cardio og mage, så det er ikke noe sånn artig, så tenker jeg ikke å vise det, men ja. Det er hvertfall det jeg skal nå, så jeg skal bare gå dit, og så skal jeg trene, og så kommer mamma og henter meg når jeg er ferdig på trening. Så nå er jeg ferdig på trening, og jeg fikk melding om at mamma står ute og venter. Jeg må bare finne. Nå vedde jeg på at hun har dratt til torkortalet, og ikke impuls. Og som jeg forutsa, så har mamma dratt til torkortalet. Hun er på vei nå da. Så når jeg kommer hjem fra jobb, og jeg skal få åpne kalenderen min for å lyse på nett, og pakker den ned, så jævlig godt med tape, så jeg får liksom ikke opp det. Jeg tror sånn hver greie er en sånn liten gutter i noe. Swizzler. Jeg vet ikke hva det her er en gang, men tusen takk for å lyse på nett. Så nå skal jeg egentlig bare dusje, spise denne proteinbarn, og ja. Ikke mener jeg. Da har jeg lagt opp ut av på senga, and I'm so tired. Og nå skal jeg se på Suits og chill resten av kvelden. God morgen alle sammen. Så nå er det 3. desember. Ja, i dag skal jeg egentlig ingenting, så det her blir en sikkert veldig kjedelig dag for dere å se, men altså, det er sånn her livet mitt består. Ja, det stemmer. Så nå er klokka så mye som 2:50. Jeg har virkelig ikke gjort noe. Mamma har bare pyntet litt til jul. Jeg sitter og ser på Suits. Og jeg har redigert en god del på vloggen her. Jeg er nesten ferdig. Dagen i dag skal inneholde veldig lite. Jeg skal ingenting i dag. Jeg skal ikke på trening. Jeg skal ingenting. Jeg vurderer å begynne å... Nei, jeg har ikke lyst til det. Jeg har fagdag på mandag, skjønner du. Og så på tirsdag så har jeg norskprøve. Som jeg egentlig burde begynne å øve til, men jeg ikke. Jeg er så lei i skole. Jeg har slutt motivasjon til skole. Jeg har motivasjon til alt annet enn skole, liksom, akkurat nå. Ja, den er ikke for tirsdag, så jeg kan øve på mandag. Det er liksom bare en sånn faktaprøve om litteraturhistorie. Jeg skjønner ikke hvorfor vi skal ha det, men skal nå ha det. Så jeg vet ikke hvor mye mer jeg kjenner til å vlogge i dag. Mest sannsynlig så kjenner jeg ikke til å filme noe mer, siden altså, jeg skal ingenting. Men ja, jeg håper du likte denne vloggmessen. Første vloggmessen i serien Vloggmessen med W. Og hvis du gjorde det, gi den en tommel opp, og gjerne abonner. Hvis du vil få med deg de neste vloggmess-videoene, jeg kommer til å poste hver mandag og torsdag. Gjerne kommenter under hva du har gjort første helga i desember. Og ja, I hope you liked it, and I'll talk to you i morgen. Ja, ha det!